Leksjon 1, sesongsalg. Jeg har lagt merke til at temperaturen har sunket betraktelig i morges. Disse ullgenserne er koselige, det stemmer, og de er også på salg, noe som er en betydelig fordel. La oss få tak i noen av dem mens rabatten fortsatt gjelder. Er det et trendfenomen å prioritere komfort fremfor formell estetikk på arbeidsplassen? Det er mye hype rundt hverdagsklær, men jeg mener at en klassisk genser fortsatt er profesjonelt akseptabel. Det er kontroversielt om fast fashion vil bli erstattet av mer bærekraftige plagg av høy kvalitet. Jeg foretrekker å investere i ting som både er slitesterke og har en tidløs stil. Denne spesielle smaragdgrønne nyansen ser ut til å være veldig populær denne sesongen. Det ville utfylle din profesjonelle garderobe ganske effektivt, Anna. Jeg skal også velge et marineblått alternativ til forretningsmøtene mine. Synes du kvaliteten på sømmene rettferdiggjør den opprinnelige utsalgsprisen? Siden det for øyeblikket er 50% avslag, er verdiforslaget mye mer attraktivt. Jeg går til prøverommet for å sikre at målene er nøyaktige. Jeg skal vente her og fortsette å bla gjennom tilbehørskolleksjon. Vi må være effektive, ettersom butikken snart avslutter åpningstidene sine. Jeg er klar til å fullføre valgene mine når det er ferdig med vurderingen. Passformen på dette plagget er upåklagelig og gir en svært profesjonell silhuett. Utmerket, vi har klart å finne varer av høy kvalitet til en svært rimelig pris. Det er alltid en glede å kombinere sofistikert stil med fornuftige økonomiske beslutninger. Leksjon 2, kulturell læring. Jeg har brukt ettermiddagen på å undersøke de ulike tradisjonene i Mekong-delta-regionen. Jeg er enig, det er en fin måte å lære om forskjellige kulturer og utvide våre perspektiver. Tror du at immersiv reisevirksomhet er den mest effektive metoden for utdanningsvekst? Det er mye hype rundt digital turisme, men jeg synes fysisk tilstedeværelse er uerstattelig. Det er kontroversielt om turisme bidrar til eller hindrer bevaring av lokal kulturarv. En trendy tilnærming er å fremme bærekraftig reisevirksomhet som respekterer lokalsamfunnet. Jeg har tenkt å dokumentere våre erfaringer i en serie akademiske artikler neste år. Det er et edelt mål, vi bør fokusere på skjæringspunktet mellom historie og moderne liv. Jeg har lagt merke til at mat ofte er den lettest tilgjengelige inngangsporten til en ny kultur. Jeg gleder meg virkelig til å delta på et tradisjonelt matlagingskurs under oppholdet vårt. Vi må sørge for at reiseruten vår tillater spontane interaksjoner med beboerne. Jeg har allerede kontaktet flere lokale eksperter som er villige til å veilede oss. Deres innsikt vil være uvurderlig for å forstå nyansene i deres samfunnsstruktur. Jeg gleder meg veldig til å se de gamle templene vi studerte på historieseminaret vårt. Den arkitektoniske kompleksiteten til disse strukturene er virkelig et underverk av menneskelig ingeniørkunst. Jeg håper reisen vår inspirerer oss til å fortsette studiene våre i internasjonale relasjoner. Global forståelse er avgjørende i vår stadig mer sammenkoblede verden. Vi bør begynne å ferdigstille flyarrangementene våre før prisene øker ytterligere. Jeg skal håndtere de logistiske detaljene i kveld mens dataene fortsatt er ferske. Leksjon 3, kolonialarbeid. Motstandskraften til de tidlige bosetterne i denne regionen er virkelig ekstraordinær.
Hele våren og sommeren i 1621 arbeider pilegrimene hardt på markene for å sikre overlevelse. De ble også ferdige med å bygge hus og låver før den harde vinteren kom. Det er en trend i historiske kretser å revurdere samspillet mellom nybyggerne og urbefolkningen. Det er et kontroversielt studieområde som krever en svært nyansert og objektiv tilnærming. Det er mye hype rundt den første innhøstingsfestivalen, selv om virkeligheten sannsynligvis var en helt annen. Jeg synes utviklingen av landbruksmetodene deres er spesielt fascinerende. Tror du at det moderne samfunnet kunne overlevd uten vår nåværende industrielle teknologi? Det vil være en monumental utfordring å gå tilbake til en så arbeidsintensiv livsstil. Jeg skal undersøke kopien av loven for å forstå trebearbeidingsmetodene deres. Deres evne til å konstruere holdbare bygninger uten elektroverktøy var et bevis på deres dyktighet. Jeg er imponert over den fellesskapsånd som var nødvendig for at landsbyen skulle overleve. Samarbeid var faktisk ikke bare en preferanse, men en grunnleggende forutsetning for deres eksistens. Vi bør inkludere disse detaljene i vår neste historiepresentasjon for elevene. Jeg vil samle inn relevante fotografier og data fra museumsarkivet. Det er viktig for engelskspråklige elever å forstå den historiske konteksten i regionen. Språk og historie er dypt sammenvevd, og man kan ikke mestre det ene fullt ut uten det andre. Jeg ser frem til å utarbeide funnene våre i en omfattende forskningsartikkel. Jeg tror klassekameratene våre vil synes detaljene i sine daglige kamper er svært fengslende. Leksjon 4. Lisenskrav. Jeg vurderer å kjøpe denne elbilen til min daglige pendling til kontoret. Har du førerkort? Jeg antar at det er et krav for et slikt kjøp. Ja, det gjør jeg. Jeg fikk det for noen år siden etter å ha fullført et intensivt sikkerhetskurs. Hvor ofte må du fornye legitimasjonen din i henhold til lokale forskrifter? Det er et trendtema hvorvidt eldre sjåfører bør gjennomgå hyppigere tester. Det er kontroversielt, men offentlig sikkerhet bør alltid være det viktigste hensynet. Det er mye hype rundt selvkjørende kjøretøy og fremtiden for manuelle førerkort. Jeg tror at menneskelig tilsyn vil forbli nødvendig i overskuelig fremtid. Jeg skal spørre selgeren om forsikringskravene for denne modellen. Det er viktig å ha omfattende dekning når man bruker et så høytgittende kjøretøy. Har du tenkt å søke om ditt eget førerkort i løpet av de kommende sommermånedene? Jeg har allerede meldt meg opp til den teoretiske forberedende eksamen neste tirsdag. Jeg kan hjelpe deg med å øve på parkeringsmanøvrer på den tomme parkeringsplassen bak biblioteket. Det ville jeg satt pris på, siden jeg synes ryggeparkeringsteknikken er ganske utfordrende. Det krever tålmodighet og en klar forståelse av bilens romlige dimensjoner. Jeg gleder meg til å oppleve uavhengigheten som følger med å være sjåfør med førerkort. Det er et betydelig ansvar som krever konstant oppmerksomhet og emosjonell modenhet. Jeg vil sørge for å være fullt forberedt til både den skriftlige og den praktiske vurderingen. Jeg tviler ikke på at du vil lykkes hvis du fortsetter å studere med slik dedikasjon. Leksjon 5. Anmeldelser av overnatting. Vi må bestemme oss for hvor vi skal bo under oppholdet vårt i hovedstaden neste uke.
Enig. Vi bør også sjekke anmeldelser for å sikre komfortabelt og profesjonelt opphold. Jeg har funnet et butikkhotell som ligger veldig nærme konferansesenteret. Det er en trend å preferere leiligheter fremfor hoteller blant hyppige forretningsreisende. Det er kontroversielt om disse korttidsutleiene er gunstige for det lokale boligmarkedet. Det er mye hype rundt livsstilshoteller, men jeg prioriterer et rolig miljø for å jobbe. Jeg skal lese tilbakemeldingene angående påliteligheten til internettforbindelsen på dette stedet. Det er avgjørende. Jeg har opplevd betydelige problemer med dårlig tilkobling tidligere. En gjest nevnte at personalet er usedvanlig hjelpsomme og snakker flytende flere språk. Det ville være svært gunstig for oss når vi skal navigere i de lokale forretningskravene. Synes du vi burde bestille et rom som inkluderer frokost for å spare tid om morgenen? Jeg foretrekker utforske lokale kaféer, men en hotellfrokost er absolutt mer effektivt for timeplanen vår. Jeg vil fortsette med reservasjonen når jeg har bekreftet avbestillingsreglene. Sørg for at rommet ligger i en av de øvre etasjene for å minimere støy fra gaten. Jeg har notert meg dine preferanser og vil inkludere dem i seksjonen for spesielle ønsker. Jeg gleder meg til en produktiv uke etter en avslappende natt på et hotell av høy kvalitet. En velvalgt overnattingsplass er grunnlaget for en vellykket og stressfri forretningsreise. Jeg skal ferdigstille reiseruten vår mens du fullfører den økonomiske transaksjonen for rommet. Jeg vil gi deg bekreftelsesnummeret så snart prosessen er fullført. Leksjon 6. Personlig refleksjon. Jeg synes at å skrive i en dagbok hjelper meg med å organisere mine profesjonelle og personlige mål. Jeg skriver om tankene, følelsene mine, alle viktige hendelser som har skjedd i løpet av dagen. Det er en trend å bruke journalføring for mental helse og emosjonell regulering. Noen synes hypen rundt manifestasjonstidsskrifter er et kontroversielt og uvitenskapelig tema. Jeg ser på det rett og slett som en metode for selvrefleksjon og for å spore min intellektuelle vekst. Deler du noen gang dine private tekster med andre personer eller kolleger? Jeg foretrekker å holde dagboken min konfidensiell, da det gir rom for fullstendig ærlighet uten å dømme. Jeg har nylig begynt å bruke en digital applikasjon for mine daglige refleksjoner, oppgavelister. Det er en debatt om hvorvidt digitale verktøy er like effektive som tradisjonell penn og papir. Jeg synes søkefunksjon i applikasjonen er veldig nyttig for å finne spesifikke minner. Jeg skal fortsette å bruke fyllepennen min, siden jeg liker den taktile opplevelsen av å skrive. Det er viktig å finne en metode som passer dine personlige preferanser og livsstil. Jeg har observert at klarheten i tankene mine forbedres betraktelig når jeg skriver hver morgen. Jeg skal prøve å få inn noen minutter med skriving i kveldsrutinen min også. Konsistens er den viktigste faktoren for å utvikle en vellykket refleksjonsvane. Jeg lurer på om du noen gang har vurdert å publisere tankene dine på en offentlig blogg? Kanskje en dag, men foreløpig synes jeg det er veldig viktig å kunne lese privatlivet til den skinninnbundne boken min. Jeg respekterer din dedikasjon til tradisjonelle metoder i vår stadig mer digitale verden. Det er viktig å bevare disse små ritualene som holder oss jorde i hverdagen. Leksjon 7. Forhandling av vilkår. Jeg har gjennomgått det første utkastet til avtalen,
og jeg synes flere klausuler er problematiske. Jeg vil gjerne diskutere vilkårene. Jeg er selvfølgelig åpen for forhandlinger om tidslinjen. Hvilke spesifikke endringer foreslår du i ressursfordelingsdelen av kontrakten? Det er en trend mot mer fleksibel arbeidstid for konsulentteamet. Det er en kontroversiell forespørsel, ettersom prosjektet vårt krever en konstant tilstedeværelse på kontoret. Hypen rundt fjernarbeid har bevist at produktivitet kan opprettholdes fra hvor som helst. Jeg er villig til å vurdere en hybridmodell hvis dere kan garantere sikkerheten til dataene våre. Jeg skal legge frem en detaljert plan angående våre krypterte kommunikasjonsprotokoller innen i morgen. Vi må også komme til enighet om den endelige økonomiske kompensasjon for tjenestene dine. Jeg mener teamets ekspertise rettferdiggjør premiesatsen vi har bedt om i forslaget. Jeg skal rådføre meg med styret før jeg endelig fastsetter disse tallene. Jeg er sikker på at de kan finne en gjensidig fordelaktig avtale som tilfredsstiller begge parter. Tror du vi kan ferdigstille de juridiske dokumentene innen slutten av arbeidsuken? Det er et ambisiøst mål, men jeg vil prioritere denne oppgaven for å sikre at vi overholder fristen. Jeg setter pris på din profesjonalitet og din vilje til å tilpasse deg våre bedriftskrav. Jeg ser frem til et vellykket og langsiktig samarbeid med deres anerkjente firma. Jeg sender deg det reviderte utkastet så snart jeg har mottatt godkjenning fra vår juridiske avdeling. Jeg skal gjennomgå den umiddelbart og gi min tilbakemelding uten unødvendig forsinkelse. Utmerket. Jeg tror vi gjør betydelige fremskritt mot et svært produktivt samarbeid. Leksjon 8. Kjøkkeninventar. Vi må sørge for at vi har alle nødvendige ingredienser til matlagingen vår denne uken. Vi har nok melk og yoghurt. Er det noe annet vi har lite av? Vi har lite kaffe og frokostblanding, som er essensielle for morgenrutinen vår. Det er en økende interesse for økologiske, kornfrie frokostblandinger blant helsebevisste forbrukere. Noen synes hypen rundt supermat, frokostvarer er litt overdreven og dyr. Det er kontroversielt om dyre økologiske merker tilbyr betydelig mer næring enn vanlige merker. Jeg skal legge til litt frisk frukt og grønnsaker på listen for å sikre et balansert kosthold. Sjekk om vi har nok olivenolje og balsamicoeddik til salatdressingene. Flasken med olivenolje er nesten tom, så jeg skal kjøpe en stor erstatning i dag. Synes du vi burde prøve den nye internasjonale matbutikken som åpnet i sentrum? Jeg har hørt at utvalget deres av importerte krydder og spesialvarer er ganske imponerende. Jeg skal kose meg med å utforske varelageret deres mens vi gjør våre vanlige husholdningshandlinger. Vi må være forsiktige med å ikke overskride budsjettet vårt på unødvendige luksusmatvarer. Jeg skal hjelpe deg med å holde fokus på listen vi har laget i ettermiddag. Jeg setter pris på hjelpen din, da jeg ofte blir distrahert av bakeriet. Jeg venter på deg ved kassen mens du samler de tunge varene fra hyllene. Jeg møter deg der om 20 minutter når jeg har sikret meg kaffen og frokostblandingen. Jeg gleder meg til å lage en sunn og deilig middag i kveld med de nye matvarene våre. Det er veldig tilfredsstillende å ha et velutstyrt og organisert kjøkken for uken som kommer. Leksjon 9. Taxietikette.
Vi må sikre oss et kjøretøy umiddelbart hvis vi ønsker å komme frem til gallaen i tide. Etter at du har kommet inn, hils på sjåføren og si destinasjonen din tidlig for å unngå forvirring. Jeg skal også spørre om den beregnede reisens varighet i denne rushtiden. Det er en trenddebatt om konkurransen mellom tradisjonelle drosjer og samkjøringsapplikasjoner. Det er et kontroversielt tema, ettersom mange byforskrifter ennå ikke har tilpasset seg den nye teknologien. Hypen rundt selvkjørende drosjer er betydelig, men jeg foretrekker fortsatt en menneskelig sjåfør foreløpig. Tror du at kvaliteten på tjenestene har blitt bedre på grunn av denne økte konkurransen? Jeg synes at sjåførene er mer høflige, og kjøretøyene generelt er mye renere. Jeg skal sitte foran for å tilrettelegge for betalingen og diskutere ruten med sjåføren. Sørg for at måleren er aktivert så snart de starter reisen til arenaen. Jeg vil overvåke ruten på min egen enhet for å sikre at vi tar den mest direkte veien. Det er viktig å være høflig, men bestemt når du diskuterer den foretrukne ruten med en fagperson. Jeg er enig, tydelig kommunikasjon er nøkkelen til en stressfri opplevelse i bytransport. Jeg håper det ikke er for mye trafikk rundt sentrum i kveld. Jeg har hørt at det er en parade i hovedgaten, noe som kan føre til forsinkelser. Vi burde kanskje foreslå en alternativ rute som unngår de overfylte områdene helt. Jeg vil diskutere den muligheten med sjåføren så snart vi har kommet oss inn i kjøretøyet. Jeg er glad vi dro tidligere enn nødvendig for å ta hensyn til disse potensielle hindringene. Det er alltid bedre å komme tidlig og rolig enn sent og opprørt. Leksjon 10. Prosedyretrinn. Jeg forstår at den første konfigurasjonen av databasen kan virke litt overveldende. Jeg ville satt pris på ytterligere forklaring, da jeg fortsatt er forvirret av den andre fasen av oppsettet. Ja visst, jeg beklager det. La meg gå gjennom trinnet som kreves for en vellykket installasjon. Det er for tiden et økende fokus på å gjøre tekniske manualer mer tilgjengelige for ikke-eksperter. Noen synes hypen rundt brukervennlige grensesnitt er en distraksjon fra dyp funksjonalitet. Det er en kontroversiell balansegang mellom å tilby kraftige verktøy og sørge for at de er enkle å bruke. Jeg tror at en grundig forståelse av den underliggende logikken er viktig for enhver profesjonell. Jeg skal ta detaljerte notater mens du demonstrerer prosessen på hovedskjermen. Først må du sørge for at maskinvaren din oppfyller minimumssystemkravene for programvaren. Jeg har allerede bekreftet at arbeidsstasjonen min er fullt kompatibel med den nyeste versjonen. Utmerket. Neste trinn innebærer å lage en sikker sikkerhetskopi av eksisterende data før du fortsetter. Jeg skal utføre denne oppgaven umiddelbart etter at denne økten er avsluttet for å unngå tap av data. Tror du de andre deltakerne vil ha nytte av en skriftlig veiledning med disse instruksjonene? Jeg tror et fysisk utdelingsark ville være en svært verdifull ressurs for fremtidig referanse. Jeg skal sørge for at administrasjonspersonalet skriver ut kopier til alle innen dagens slutt. Takk, John. Dine klare forklaringer gjør læringsprosessen mye enklere. Målet mitt er å sørge for at hver elev føler seg trygg på sin evne til å mestre denne teknologien. Jeg gleder meg til å bruke disse nye ferdighetene i mitt kommende prosjekt for firmaet.
Jeg er sikker på at ledelsen din vil legge merke til å verdsette din økte effektivitet. Leksjon 11. Karriereutforskning. Jeg har lagt merke til at du har vært ganske opptatt med den digitale enheten din i pausen vår. Jeg undersøker forskjellige bransjer og deltar på karrieremesser for å bestemme min profesjonelle fremtid. Det er en veldig klok tilnærming å ta så tidlig i karriereveien. Det er en trend at teknologisektoren tilbyr de største vekstmulighetene. Selv om hypen er betydelig, må man også vurdere stabiliteten i mer tradisjonelle sektorer. Det er et kontroversielt valg mellom å satse på en høy lønn eller å søke meningsfull sosial innvirkning. Tror du at det fortsatt er effektivt å delta på fysiske karrieremesser i denne digitale tidsalderen? Jeg synes at ansikt-til-ansikt-interaksjoner gir en nyansert forståelse som et nettsted ikke kan tilby. Jeg er enig. Det å etablere en personlig forbindelse kan ofte skille en kandidat fra konkurrentene. Jeg har også undersøkt fornybar energi som en mulig vei å gå. Denne sektoren får absolutt fart etter hvert som den globale miljøpolitikken blir strengere. Jeg skal utarbeide flere versjoner av CV-en min som passer til ulike faglige krav. Du bør også fokusere på å utvikle dine myke ferdigheter, ettersom de verdsettes høyt av rekrutterere. Jeg er for tiden påmeldt et kurs i offentlig tale for å forbedre kommunikasjonsevnene mine. Det vil være usedvanlig nyttig når du skal i intervju med toppledelsen. Jeg håper å sikre meg et praksisplass før slutten av inneværende semester. Jeg er sikker på at din innsats vil føre til en svært vellykket profesjonell stilling. Takk for veiledningen. Jeg skal fortsette forskningen min med fornyet fokus i ettermiddag. Det er en glede å hjelpe en kollega som viser et så sterkt engasjement for kvalitet. Leksjon 12. Reiseutgifter. Vi må sørge for at våre økonomiske dokumenter for denne forretningsreisen føres nøye. Jeg skal absolutt sørge for å holde oversikt over alle utgiftene under turen. Jeg har lagt merke til at kostnaden for internasjonal roaming er en stadig økende bekymring for forretningsreisende. Det er kontroversielt hvor mye flyselskapene tar betalt for tilleggstjenester som tidligere var gratis. Det er mye hype rundt tilgang til premium lounge, men er det virkelig en nødvendig utgift? Jeg tror det gir et rolig miljø som bidrar til vår profesjonelle produktivitet. Jeg skal registrere kostnadene for transporten vår fra flyplassen til sentrum. Synes du vi bør bruke en samkjøringsapplikasjon eller en tradisjonell taxitjeneste? Vi bør velge alternativet som gir en formell kvittering for refusjonsprosessen vår. Jeg skal også overvåke våre daglige utgifter til måltider for å sikre at vi holder oss innenfor budsjettet. Det er en fornuftig plan. Vi må unngå unødvendige luksusutgifter ved denne anledningen. Jeg har lastet ned en mobilapplikasjon som man må skanne kvitteringer umiddelbart. Den teknologien vil forenkle ferdigstillelsen av utgiftsrapporten vår betraktelig neste uke. Jeg skal kategorisere hver transaksjon i henhold til de spesifikke prosjektkodene som kontoret har oppgitt. Utmerket. Nøyaktighet i vår økonomiske rapportering er avgjørende for revisjonsavdelingen. Jeg er glad for at vi forvalter ressursene våre så ansvarlig under denne ekspedisjon.
Det gjenspeiler vår faglige integritet og vår forpliktelse til firmaets økonomiske helse. Jeg skal gi deg en oversikt over våre totale utgifter før vi går ombord på returflyet. Jeg setter pris på din flid i å håndtere disse viktige logistiske og økonomiske detaljene. Leksjon 13. Fjernutforskning. Jeg vil gjerne planlegge en reise som tar oss vekk fra de typiske turistmålene. Når det gjelder budsjettet, er jeg åpen for forslag, men jeg vil gjerne utforske noen avsidesliggende områder. Det er en økende interesse for reiser utenfor nettet, blant de som søker autentiske opplevelser. Hypen rundt populære kystferiesteder fører ofte til overbefolkning og miljøforringelse. Det er kontroversielt om økt turisme i avsidesliggende regioner er gunstig for den lokale økologien. Vi må sørge for at vår tilstedeværelse støtter bærekraftig praksis og respekterer det stedegne dyrelivet. Jeg har funnet en liten landsby i høylandet som ennå ikke er omtalt i store gøddbøker. Det høres ut som et perfekt sted å oppleve en kultur som i stor grad er uberørt av modernisering. Vi må ordne med en spesialisert guide som er kjent med det vanskelige terrenget. Tror du at vår nåværende fysiske form er tilstrekkelig for en så krevende ekspedisjon? Vi bør øke kondisjonstreningen vår de neste 2 månedene for å forberede oss. Jeg skal undersøke det spesifikke utstyret som kreves for fotturer i høytliggende omgivelser. Det er viktig å investere i utstyr av høy kvalitet som tåler uforutsigbare værforhold. Jeg er villig til å sette av en større del av budsjettet vårt for å sikre vår sikkerhet og komfort. Jeg er enig, sikkerhet bør aldri kompromitteres av hensyn til finansøkonomien. Jeg gleder meg til å fange den unike skjønnheten i disse landskapene med kameraet mitt. Det vil være en bemerkelsesverdig mulighet til å dokumentere en del av verden som få mennesker ser. La oss fortsette med å bestille de første flyreisene mens de nåværende prisene fortsatt er gunstige. Jeg fullfører reservasjonen så snart vi har bekreftet våre spesifikke ankomstdatoer. Leksjon 14. Trafikksikkerhet. Det er viktig at alle innbyggere følger de etablerte trafikkreglene. Politiet stopper folk som kjører for fort eller ikke bruker sikkerhetsbelte av hensyn til offentlig sikkerhet. Jeg har observert at distrahert kjøring er i ferd med å bli et trendy problem i mange moderne byer. Det er kontroversielt om det øker bøtegraden effektivt vil avskrekke hensynsløs oppførsel. Det er mye hype rundt automatiserte trafikkontrollkameraer og deres innvirkning på personvernet. Jeg mener at teknologi er nødvendig for å overvåke det enorme nettverket av biveier effektivt. Tror du at økt føreropplæring vil føre til færre trafikkulykker? En omfattende forståelse av kjøreteknikken er viktig for alle som kjører på veien. Jeg skal avgi min formelle uttalelse angående hendelsen vi var vitne til i ettermiddag. Jeg vil også beskrive den spesifikke hendelsesforløpet slik jeg oppfattet den fra fortauet. Det er viktig å være presis og objektiv når man gir informasjon til myndighetene. Jeg er glad for at nødetatene kom så raskt for å hjelpe de involverte personene. Deres effektivitet er et bevis på de høye standardene til våre kommunale sikkerhetsavdelinger. Jeg håper at resultatet av denne undersøkelsen fører til bedre sikkerhetstiltak i dette krysset. Byplanleggere bør vurdere å installere et permanent signal for å regulere trafikkflyten.
Det ville helt klart redusere sannsynligheten for at lignende hendelser skjer i fremtiden. Vi må være årvåkne og ansvarlige når vi kjører et motorkjøretur. Jeg skal være mye mer oppmerksom på farten min når jeg pendler i morgen tidlig. Det er enhver sjåførs ansvar å prioritere andres liv fremfor sin egen hast. Leksjon 15. Interiørvalg. Jeg har lett etter et møbel som kombinerer eleganse med funksjonell komfort. Det høres perfekt ut. Fant du noen komfortable sofaer som ville passe til stuen din? Denne spesielle modellen har et sofistikert design som samsvarer med den nåværende trendestetikken. Det er mye hype rundt minimalistiske møbler, men jeg synes det ofte mangler fysisk støtte. Det er kontroversielt om man bør prioritere visuell stil fremfor ergonomien til et sitteområde. Jeg mener at et hjem bør være et fristed for komfort snarere enn bare en utstilling av kunst. Jeg skal undersøke rammens holdbarhet før jeg vurderer et endelig kjøp. Salgsrepresentanten nevnte at stoffet er motstandsdyktig mot både flekker og falming. Det er en betydelig fordel for en gjenstand som skal brukes daglig i et område med mye trafikk. Tror du dimensjonene på denne sofaen vil passe innenfor rammen av leiligheten din? Jeg har med meg de spesifikke målene for å sikre en nøyaktig og harmonisk plassering. Jeg skal også se etter noen matchende puter for å forbedre rommets generelle visuelle appell. Vennligst velg en fargepalett som utfyller de eksisterende nøytrale tonene i innredningen min. Jeg tror en dyp marineblå eller skogrønn ville gitt en veldig sofistikert kontrast. Det er et utmerket forslag. Det ville tilført et preg av personlighet til miljøet. Jeg er glad for at du klarte å finne en vare som tilfredsstiller alle dine krav i dag. Jeg skal fullføre transaksjonen og sørge for profesjonell levering av møblene. Jeg gleder meg til å se hvordan det forvandler atmosfæren i hjemmet ditt neste uke. Det vil absolutt være en kjærkommen forbedring av estetikken og komforten i boarealet mitt. Leksjon 16. Politisk pragmatisme. Det er fascinerende å analysere lederstilen til denne historiske statsmannen. Han fremsto ikke som en ideolog overfor folk, selv motstanderne hans var villige til å samarbeide med ham. Hans evne til å bygge enighet på tvers av politiske splittelser er et trendtema i moderne diplomati. Det er mye hype rundt tallene hans, men hans faktiske lovgivende prestasjoner var enda mer imponerende. Det er kontroversielt om kompromissene hans var et tegn på svakhet eller et briljant strategisk trekk. Jeg tror at pragmatisme ofte er mer effektivt enn å holde seg til en bestemt doktrine. Tror du at en slik lederstil ville lykkes i vårt nåværende politiske klima? Det moderne landskapet er mye mer polarisert, noe som gjør samarbeid til en betydelig utfordring for enhver leder. Jeg skal undersøke de spesifikke dokumentene knyttet til fredsavtalen han forhandlet frem. Korrespondansen hans avslører en dyp forståelse av de menneskelige motivasjonene bak politiske konflikter. Han var en mester i forhandlingskunsten og forsto verdien av gjensidige innrømmelser. Jeg håper at forskningen vår gir et mer balansert perspektiv på hans komplekse historiske arv. Vi må være forsiktige med å unngå å tolke handlingene hans gjennom linsen til samtidige verdier.
Jeg vil fokusere kapitlet mitt på hans innenrikspolitikk og dens innvirkning på arbeiderklassen. Det vil utfylle min analyse av hans strategier for internasjonale relasjoner og utenrikspolitikk. Jeg gleder meg til å presentere funnene våre på det historiske symposiet neste måned. Samarbeidet vårt vil garantert gi en omfattende oversikt over denne innflytelsesrike skikkelsens liv. Jeg er takknemlig for dine akademiske innsikter, de har beriket min forståelse av tiden betraktelig. Det er et privilegium å jobbe med en kollega som verdsetter historisk nøyaktighet og intellektuell dybde. Leksjon 17. Økonomisk shopping. Du klarte å skaffe deg et betydelig antall varer av høy kvalitet under besøket vårt på kjøpesenteret. Ja, jeg kjøpte noen varer på salg og brukte også noen kuponger for å maksimere besparelsene mine. Det er en trend å bruke digitale applikasjoner for å finne de beste rabattene i sanntid. Det er mye hype rundt Black Friday, arrangementer, men jeg foretrekker å handle strategisk gjennom hele året. Det er kontroversielt om disse store salgsarrangementene faktisk gir reell verdi til forbrukeren. Jeg synes at nøye planlegging og tålmodighet er de mest effektive verktøyene for en økonomisk shopper. Jeg skal gjennomgå mine egne forbruksvaner for å se hvor jeg kan implementere lignende strategier. Jeg kan vise deg de spesifikke applikasjonene jeg bruker for å spore prissvingninger for ulike produkter. Det vil være veldig nyttig. Jeg er interessert i å redusere mine månedlige utgifter til husholdningsartikler. Tror du at butikkmerkevarer tilbyr samme kvalitet som de dyrere nasjonale merkene? I mange tilfeller er ingrediensene identiske, og man betaler rett og slett en premie for merkenavnet. Jeg skal lage en liste over de mest kostnadseffektive alternativene for vår neste shoppingtur. Utmerket. Målet vårt bør være å opprettholde levestandarden vår samtidig som vi øker sparingen vår. Jeg er glad for at jeg klarte å sikre meg disse profesjonelle plaggene til en så rimelig pris. De vil være et veldig stilig og praktisk tillegg til arbeidsplassgarderoben din, Anna. Jeg gleder meg til å bruke dem under møtet vårt med styret i morgen. Du vil garantert utstråle profesjonalitet og kompetanse overfor våre kolleger. Nå skal jeg dra hjem for å organisere innkjøpene mine og forberede meg til den travle uken som kommer. Jeg ønsker deg en produktiv kveld. Vi ses på kontor i morgen tidlig 9:00. Leksjon 18. Reiseplanlegging. Vi må sørge for at studentene våre opplever de kulturelt mest betydningsfulle stedene underveis. Det er gode valg. Jeg skal notere meg dem og inkludere dem i reiseruten vår umiddelbart. Jeg har lagt merke til en økende interesse for å besøke de historiske slagmarkene fra det 20. århundre. Hypen rundt de store hovedstedene overskygger ofte skjønnheten i de landlige provinsene. Det er kontroversielt om vi bør fokusere utelukkende på akademiske steder eller gi tid til fritid. En balansert timeplan vil forhindre at elevene våre blir overveldet av den intensive læringsprosessen. Jeg skal kontakte de lokale museene for å avtale private gødede turer på engelsk. Synes du vi også burde inkludere et besøk til de tradisjonelle håndverksverkstedene i dalen? Det vil gi elevene en utmerket mulighet til å se tradisjonelt håndverk. Jeg skal undersøke de mest pålitelige transportalternativene mellom de ulike historiske byene. Vi bør prioritere bruken av høyhastighetstognettverket for å maksimere tiden vi bruker på hvert sted.
Jeg er enig, effektiviteten til togsystemet vil gjøre at de kan besøke flere steder uten å bli utmattet. Jeg skal også identifisere noen autentiske restauranter som serverer tradisjonell regional mat. Det er viktig at studentene våre får oppleve den kulinariske arven til landene de besøker. Jeg er spent på å se reaksjonene deres på renessansens arkitektoniske underverker. Jeg håper denne turen inspirerer dem til å studere internasjonal historie og kultur videre. Vi skal gi dem en omfattende leseliste som de kan studere før avreisen i juni. Jeg er sikker på at dette vil bli en transformerende læringsopplevelse for alle involverte. Jeg vil ferdigstille utkastet til reiseplanen og sende den til dekanen for offisiell godkjenning i morgen. Leksjon 19. Arrangementsreservasjoner. Vårt lokale er et svært populært valg for profesjonelle sammenkomster og formelle feiringer. Jeg forstår, det anbefales å bestille minst 24 timer i forveien for å sikre deg plass. For et stort bedriftsarrangement vil jeg faktisk anbefale at dere ferdigstiller detaljene flere uker i forveien. Det er en økende etterspørsel etter steder som tilbyr en kombinasjon av privatliv og catering av høy kvalitet. Hypen rundt takterrassen vår har resultert i et veldig høyt volum av henvendelser denne sesongen. Det er kontroversielt om restauranter bør kreve et ikke-refunderbart depositum for helgereservasjoner. Vi finner det nødvendig å sørge for at ressursene våre fordeles effektivt og forhindre avlysninger i siste liten. Jeg er villig til å betale et depositum i dag for å sikre at vår foretrukne dato fortsatt er tilgjengelig. Utmerket. Jeg skal gi deg en formell kontrakt som beskriver alle vilkårene. Tilbyr dere en spesialmeny for gjester som har spesifikke kostholdsbehov? Kokken vår har lang erfaring med å tilberede en rekke retter for vegetarianere og personer med allergier. Jeg vil gi deg en liste over gjestenes preferanser når invitasjonene er godtatt. Sørg for at det endelige gjesteantallet bekreftes senest 48 timer før arrangementet. Jeg vil være svært nøye med å gi all nødvendig informasjon til deres administrative personale. Jeg er opptatt av å gjøre firmamiddagen deres til en minneverdig og vellykket anledning. Jeg setter pris på din profesjonelle hjelp. Jeg er sikker på at kollegene våre vil kose seg i kveld. Det er en glede for meg å hjelpe deg. Jeg venter på din bekreftelse angående det endelige menyvalget. Jeg skal diskutere alternativene med direktøren min og komme tilbake til deg med en avgjørelse innen i morgen tidlig. Jeg ser frem til vårt fortsatte samarbeid for å sikre at ditt profesjonelle arrangement blir en suksess. Leksjon 20. Kreative ambisjoner. Jeg synes at å spille musikk er en utmerket måte å lindre stresset i våre daglige gjøremål. Jeg liker det når vi møtes etter jobb for å spille instrumenter og synge favorittsangene våre sammen. Kanskje vi en dag starter vårt eget rockeband og opptrer på det lokale samfunnshuset. Det er en økende interesse for amatørmusikere som deler opptredenene sine på digitale plattformer. Hypen rundt viral suksess kan være distraherende, men musikkleden er fortsatt det viktigste. Det er kontroversielt om digital musikkproduksjon er like autentisk som å fremføre med tradisjonelle instrumenter. Jeg mener at teknologi bør brukes til å forbedre den kreative prosessen snarere enn å erstatte den. Jeg skal øve på stemmeøvelsene mine hver morgen for å forbedre rekkevidden og klarheten min.
Du har en veldig unik og sjelfull stemme som ville resonert godt hos et livepublikum. Takk, John. Jeg synes gitarkomposisjonene dine er veldig nyskapende og rørende. Jeg jobber for tiden med en ny melodi som innlemmer elementer fra både jazz og klassisk musikk. Synes du vi burde ta opp den neste økten vår og lytte til den for selvforbedring? Det vil være en veldig effektiv måte å identifisere områdene der vi trenger mer synkronisering. Jeg tar med innspillingsutstyret mitt på fredag, slik at de kan filme fremføringen vår. Jeg gleder meg til å høre det endelige resultatet av vårt kreative samarbeid i helgen. Vi bør også invitere kollegene våre til å lytte til oss når vi føler oss mer trygge på ferdighetene våre. Det vil være en veldig hyggelig måte å dele lidenskapen vår med resten av teamet på. Jeg er spent på å se hvor denne musikalske reisen vil ta oss i de kommende månedene. Vi skal fortsette å øve med dedikasjon og, fremfor alt, nyte musikkens skjønnhet. Leksjon 21. Forberedelse av dagligvarer. Det er viktig å sørge for at spiskammerset vårt er fylt med næringsrike ingredienser for uken som kommer. Absolutt, jeg setter pris på hjelpen din, og nå føler jeg meg mer forberedt på handleturen enn jeg gjorde tidligere. Det er et økende fokus på å redusere plastavfall ved å bruke gjenbrukbare beholdere til storkjøp. Jeg har lagt merke til mye hype rundt bærekraftige supermarkeder som oppfordrer kundene til å ta med egne glass. Det er et kontroversielt tema hvorvidt disse miljøvennlige alternativene er tilgjengelige for de med et begrenset budsjett. Jeg tror at små endringer i handlevanene våre til slutt kan føre til betydelige miljøfordeler. Skal vi inkludere et utvalg av sesongens grønnsaker for å sikre at måltidene våre er både sunne og varierte? Jeg vil også gjerne kjøpe litt økologisk quinoa og et utvalg av proteinrike belgfrukter. Jeg har lagt disse elementene til den digitale listen vår, som er synkronisert med mobiltelefonen din. Synes du vi burde kjøpe de store beholderne med olivenolje for å maksimere våre økonomiske besparelser? Det er en svært klok avgjørelse, ettersom enhetsprisen er betydelig lavere for større mengder. Jeg skal også undersøke etikettene for eventuelle skjulte sukkerarter eller kunstige konserveringsmidler i de bearbeidede varene. Nøye undersøkelse av ernæringsinformasjon er en viktig ferdighet for å opprettholde en sunn livsstil. Jeg gleder meg til å begynne å handle nå, så vi har etablert en omfattende og logisk plan. Husk å bruke lojalitetskortet til å samle poeng til fremtidige kjøp i husholdningen. Jeg har lagt kortet i lommeboken for å være sikker på at jeg ikke glemmer å vise det frem. Jeg hjelper deg gjerne med å organisere varene når du kommer tilbake fra butikken. Din hjelp gjør disse huslige oppgavene mye mer effektive og hyggelige for alle. Det er en glede for meg å bidra til en ordnet forvaltning av våre husholdningsanliggender i ettermiddag. Leksjon 22. Samarbeidsfremgang. Jeg har gjennomgått de siste tilbakemeldingene fra fellesskapet, og resultatene er usedvanlig positive. Vi bør fortsette å samarbeide for å gjøre det bedre for alle beboerne som er involvert i prosjektet. Jeg er glad for å høre at du er forpliktet til at dette initiativet skal lykkes på lang sikt. Ta gjerne kontakt med meg hvis du trenger ytterligere data angående den demografiske påvirkningen. Det er en utbredt oppfatning at lokal deltakelse er nøkkelen til bærekraftig byutvikling. Det er mye hype rundt bruken av digitale fora, men møter ansikt til ansikt er fortsatt en kontroversiell nødvendighet for noen.
Jeg tror at direkte menneskelig interaksjon fremmer et nivå av tillit som digital kommunikasjon ikke kan gjenskape. Vi må sørge for at stemmene til marginaliserte grupper prioriteres i vår neste rapport. Jeg vil arrangere et spesielt møte der interessentene kan uttrykke sine bekymringer uten fordommer. Det er et utmerket forslag, det vil demonstrere vår forpliktelse til full åpenhet. Tror du at den nåværende tidslinjen tillater en omfattende gjennomgang av disse nye forslagene? Hvis vi omfordeler noen av ressursene våre, er jeg trygg på at de kan overholde fristen. Jeg vil diskutere budsjettomfordelingen med finansavdelingen på møtet vårt i morgen tidlig. Jeg setter pris på din vilje til å tilpasse strategien vår for å bedre imøtekomme samfunnets behov. Suksess er en kollektiv innsats, og din innsikt har vært uvurderlig for vår fremgang så langt. Jeg gleder meg til å implementere de reviderte protokollene og se de konkrete resultatene av vårt harde arbeid. Vi skal opprettholde fokuset vårt og fortsette å strebe etter fortreffelighet i alle faser av prosjektet. Jeg er klar til å begynne utkastet til det reviderte forslaget så snart jeg er tilbake ved skrivebordet mitt. Jeg har full tillit til din evne til å sammenfatte denne informasjonen til et overbevisende og profesjonelt dokument. Leksjon 23. Morgenrutiner. Jeg har observert at mange av kollegene våre kommer på kontoret og virker ganske utmattede og stressede. Hva er en måte du kan gjøre morgenene mindre hektiske for familien din for å sikre en produktiv dag? Jeg synes at å forberede barnas antrekk og lunsje kvelden før er en trendy strategi. Det er mye hype rundt femklubben, men å våkne så tidlig er en kontroversiell vane. Jeg tror at en fast rutine gir en følelse av trygghet og orden for både voksne og barn. Innebærer det også en periode med stille refleksjon eller meditasjon i morgenplanen din? Jeg prøver å sette av 10 minutter til mindfulness før husstanden blir aktiv og høylytt. Jeg har funnet ut at en næringsrik frokost er viktig for å opprettholde fokus under universitetsforelesningene mine. Vi må prioritere protein og komplekse karbohydrater for å unngå energitap midt på morgenen. Jeg skal foreslå disse organiseringstipsene til søsteren min, som sliter med førskoletimeplanen sin. Det er ofte de små, trinnvise endringene som gir de største forbedringene i livskvaliteten vår. Jeg lurer på om du bruker digitale applikasjoner til å administrere familiens felles kalender og oppgaver. Vi deler en synkronisert digital kalender for å sikre at ingen avtaler eller hendelser blir oversett. Det er en veldig effektiv metode for å koordinere flere timeplaner i en travel husholdning. Det forhindrer mange potensielle misforståelser og lar oss planlegge fritiden vår mer effektivt. Jeg håper å etablere en slik balansert rutine når jeg starter min profesjonelle karriere neste år. Disiplin og forberedelse er grunnlaget for en vellykket og stressfri livsstil i ethvert miljø. Jeg skal begynne med å organisere studiemateriellet midt i kveld for resten av skoleuken. Jeg er sikker på at du vil synes morgenen blir mye hyggeligere hvis du er godt forberedt. Leksjon 24. Utleieforlengelser. Jeg forstår det slik at forretningsmøtene dine har blitt forlenget med ytterligere 48 timer. Jeg var bekymret for kostnadene. Nei, det vil ikke påløpe noen ekstra kostnader for utvidelsen, vil det vel? Nei, det vil ikke påløpe noen ekstra kostnader for forlengelsen, forutsatt at kjøretøyet returneres innen fredag. Det er en veldig generøs policy,
Jeg har en tendens til å anbefale byrået deres til kollegene mine. Det er mye hype rundt automatiserte utleiekiosker, men mange kunder verdsetter fortsatt personlig menneskelig service. Det er kontroversielt om digitale plattformer kan håndtere komplekse forespørsler like effektivt som en profesjonell representant. Vi streber etter å tilby et høyt servicenivå som forutser de unike behovene til våre kunder. Jeg vil også kreve en formell kvittering som angir den reviderte returdatoen for utgiftsrapporten min. Jeg vil skrive ut den oppdaterte dokumentasjonen for deg umiddelbart for å sikre at registreringene dine er nøyaktige. Må jeg fremlegge en ny kredittkortautorisasjon for den forlengede leieperioden? Den eksisterende autorisasjonen er fortsatt gyldig, så du trenger ikke gjøre noe mer administrativt. Jeg er glad for at denne prosessen har vært så effektiv og uten unødvendige komplikasjoner. Det er min profesjonelle plikt å sørge for at reisearrangementene dine forblir så problemfrie som mulig. Jeg skal returnere kjøretøyet med fullt tank drivstoff som angitt i den opprinnelige avtalen. Vi setter pris på at du følger retningslinjene våre, noe som gjør at vi kan opprettholde kvaliteten på flåten vår. Jeg gleder meg til å bruke tjenestene deres igjen ved mitt neste besøk i byen i oktober. Det vil være en glede for oss å hjelpe deg. Jeg ønsker deg lykke til med de resterende møtene dine. Takk for den eksepsjonelle hjelpen. Jeg skal nå gå videre til min neste profesjonelle avtale. Hjertelig velkommen. Jeg skal ferdigstille de digitale dokumentene og sende en bekreftelse til e-postadressen din. Leksjon 25. Rettshistorie. Historien til det engelske rettssystemet er ofte preget av perioder med ekstrem og strenghet. Hvis dommen eller juryen var motvillige til å dømme de tiltalte til døden, ville de sende dem langt bort. Ja, de ville transportere dem langt fra England over de store havene til straffekolonier som Australia. Det er en økende interesse for slektsregistrene til de som ble deportert i den tiden. Det er mye hype rundt straffearven, selv om den en gang var en kontroversiell og skjult del av familiehistorien. Jeg mener det er viktig å anerkjenne vanskelighetene som ble utholdt av de som ble tvunget til å bygge nye nasjoner. Mange av personene var bare skyldige i mindre forbrytelser, men straffen deres var permanent eksil. Synes du overgangen til et mer rehabiliterende rettssystem var en rask eller langsom prosess? Det var en gradvis utvikling påvirket av opplysningstidens tenkere som stilte spørsmål ved moralen i dødsstraff. Jeg skal undersøke de spesifikke forholdene på transportskipene til mitt neste akademiske essay. Du vil oppdage at dødeligheten var tragisk høy på grunn av sykdom og dårlig ernæring. Det er en tankevekkende påminnelse om den makten staten en gang hadde over innbyggernes liv. Historie fungerer som et viktig verktøy for å forstå utviklingen av våre moderne sivile friheter. Jeg er takknemlig for at vi lever i et samfunn som prioriterer menneskerettigheter og rettssikkerhet. Vi må være årvåkne for å sikre at disse grunnleggende prinsippene beskyttes for fremtidige generasjoner. Jeg gleder meg til å undersøke de originale rettssaksutskriftene på Riksarkivet i morgen ettermiddag. Jeg skal ledsage deg for å bistå i tolkningen av den arkaiske juridiske terminologien som brukes i disse dokumentene. Din veiledning blir alltid satt stor pris på når jeg navigerer i kompleksiteten i vår felles historiske fortid. Det er et privilegium for meg å være veileder for en student som viser en så dyp respekt for historisk sannhet.